videre, hva vi gjør nå. Vi sitter og venter på en Tom. Blæ. Vi skal sammensvare og snakke om høyttaler. Ok. Hva du gjør, Mathilde? Jeg sitter og venter på en Tom. Ja, det. Ja, hva du skal gjøre? Du er ikke ferdig med å prate om våre motiver. Vi kjeder oss veldig, så nå skal vi bare sprenge noen ballonger. Vi har ikke noe bedre enn å gjøre. Ja. Ok, Miriam skal nå sprenge sin ballong. Kom igjen! Ok. Du burde gi... Fortsett. Ok. Ok, jeg klarer det. Ja. Rett i øyet. Ja, ok. Her. Kom, jeg klarer det. Ja. Du skal sprenge balla.